Gratulerer med 1. mai-dagen, kamerater, og hjertelig velkommen hit til Vemundvik kirkegård og minnestein over de sovjetiske krigsfangene. Dagens hovedtaler en Knut Holm fra NKP. Vær så god, Knut, ordet er ditt. På Vemundvik kirkegård så ligger det 7 sovjetiske soldater begravd. De ble tatt til fange og fraktet til Norge. De ble sendt hit utenfor Namsos til Vemundvik som fanget. Det var et hardt liv de fikk i Namsos. Mye tungt arbeid. For eksempel sprengningsarbeid, steinarbeid og annet ekstra tungt arbeid. De fikk lite mat, og til dels mye sult var det. Om morgenen så fikk de 200 gram dårlig brød og sukkervatten som ikke var så alt for søtt. Til kvelds så fikk de kålrotsuppe eller en eller annen form for velling. Det var flere innbyggere her i Vemundvik som ulovlig forsynte fangene med mat. Men av de 60 fangene som kom i 1942 til uteleiren på Solneset i Vemundvik her, var det bare 27 igjen i livet. Resten led den samme skjebnen som sine kvinner og menn i sitt hjemland. De mistet det ultimate et menneske kan gi. De mistet livet. De led den samme skjebnen som over 25 millioner andre sovjetere gjorde. De ga sitt liv for at de som overlevde krigen skulle få leve i fred. Etter krigen var det mange gode intensjoner for fremtiden. Etter FN ble dannet, skulle tvister løses i det forumet og konflikter unngås. Det skulle løses fredelig. Men så kan vi stille spørsmålet, var det det? Dessverre ser vi at det ble ikke sånn. Alt for mange konflikter er etter den andre verdenskrig løst med våpenmakt. Bare navn som Vietnamkrigen, Irakkrigen, bombing av Libya, krigen i Syria og så videre. Millioner av mennesker er drept i slike kriger som er ført etter den andre verdenskrig. Inntil nå har det vært en unilateral verden med en toneangivende supermakt. Vi bør før eller senere komme over på en multilateral verdensorden. En verden hvor krig blir skjøvet unna, langt unna. Dette skylder vi dem som har mistet livet i krigshandlinger, både under krigen og etter krigen. Også det syvende her som mistet livet så alt for tidlig. Jeg skal legge ned en blomsterbukett til dem som ligger begravd her, som da offret livet sitt i kampen mot fasismen. Vi skal minne dem, og dem skal evig hedres. Takk. Ja, det var kult.